Først og alt så vil jeg si tusen takk til Fritt Ord. Det er en stor ære å stå her i dag. Og det betyr, og det er utrolig fint og betyr utrolig mye å motta denne prisen sammen med de her modige og flinke folkene som etter hvert har betydd så utrolig mye for meg. Min motivasjon for å lage de her filmene, det har ikke bare vært å løfte fram de her dyrene vi aldri får se, men også de menneskene som dedikerer livene sine for å synliggjøre de her skjulte dyrene. Og for meg så handler film om empati. Det handler om å se verden gjennom noen andre sine øyne. Og åpne opp for nye perspektiver, og det å utvide vår empati. Og empati er jo en av de viktige drivkraftene i det arbeidet som de her aktivistene gjør. For det er vanskelig å ha empati med noen du ikke vet eksisterer. Det er vanskelig å ha empati med noen som lider i det skjulte. Og aktivistene de løfter fram de her usynlige individene og formidler deres historier. Og det gir oss noen nye perspektiver som endrer måten vi ser verden på, og endrer for hvordan vi forholder oss til dyr. Da jeg begynte å interessere meg for hvordan vi behandler dyr for noe over 20 år siden, så var dette et tema som ikke fikk noe plass i den offentlige debatten. Det var ingen politiske partier som snakket om det her. Det var ikke noe man skrev om i media. Og man ble ofte stemplet som litt naiv og sentimental av de som kom fra litt mer etablerte politiske bevegelser. Men de siste årene så har det begynt å skje et slags paradigmeskifte. Og dyrevelferd har fått en større plass i samfunnsdebatten. Og jeg synes en pris som det her har også en viktig symbolsk verdi for å drive fram en sånn utvikling. For gjennom å gi en anerkjennelse til noen av de menneskene som kjemper denne kampen, så ser jeg det også som en slags anerkjennelse av viktigheten av å kjempe for denne saken. Og det at man løfter fram en debatt som har vært neglisjert så alt for lenge, er noe jeg er utrolig takknemlig for. Så med det så vil jeg egentlig bare avslutte og gi en stor takk til alle de som er her i dag, og som på forskjellige måter har vært med å bidra til å realisere de her filmene. Så, tusen takk for meg.